rundt mål, prøver å legge inn, men blir stoppet, og da blir det en kontering, og det er... Oi, det er et stolpeskudd fra Halava! Kjempemuligheter! Det er to kjempemuligheter, ja, og nå koker det litt her i Tønsberg Ishall, men det blir ikke scoring. Hun får et fantastisk rykk, Mikael Halava, nok en kjempesjanse her! Det er veldig, veldig nære at Tønsberg Vikings går opp i ledelsen her. Her har hun altså fire sjanser på løpende vogn i løpet av 30 sekunder, og det... Der slår slutspillplass har vært vanskelig i Kongsvinger, så... Og det å endelig kunne slippe skuldrene ned etter den kampen her og si at ok, nå må vi bygge lag for Jetligaen også til neste år. Det må føles veldig godt for alle i og rundt Kongsvinger.